Stian! Hva det heter det? Hvordan går det? Hæ? Ja, prestasjonsangst. Koser oss her, altså. Ja, Hvor det vil alle sammen? Alle sammen. Hei. Nå skal vi jo dage på tungt. Er det med lyset? Du kan ikke si noe. Må lyse. Det er så dårlig. Jeg må ta flashlighten. Jeg tar flashlighten nå. Det er altfor dårlig. Nå gjør sånn. Hallo. Men jeg ikke kan se noe. Film Vemund. Hva syns du om denne turen? Hva syns du? Hæ? Ok. Her har vi han. Han er cirka 08 nå, kanskje? Du skal ha en 21. Det er flott. Hamburgere. Hamburger. Ja. Så kan vi spise hamburgere, og så kan vi kose oss. Skal vi vise deg noe kult nå? Skal vi vise deg noe kult? Se alle sammen. En gang til. Hold den lenger da. Skal vi ut av altså? Jeg er glad. Nei, jo. Stemmer. Her er middag. Er det noen her inne? Takk. Oi. Det er jo varmt overalt. Det er varmt her også, skal vi da. Hva syns du om den galningen her? Det er helt sykt. Mamma, jeg må pisse. Jeg må pisse, mamma. Nei, jeg må tisse. Kan jeg bare gå nå? Så kan vi spise hamburgere. Ha det alle sammen. Ha det. Si ha det. Ha det.